Så fint at du har tid til å være med oss denne sankthansaften. Det er vel ikke kanskje så veldig mange som vet hvorfor vi feirer sankthans. Vel, det er jo midtsommer og jonsok også. Men gamlekirken den feiret sankthans fordi at døperen Johannes ble født. Han var jo en forløper til Jesus, og du finner mye om han i Bibelen, og Jesus ga jo han også et veldig sterkt vitnesbyrd. Han slo jo opp prekestolen sin midt oppe i ørkenen, og hele Jerusalem og Judea de kom opp den for å høre budskapet. Han var radikal, ja, men det var omvendelse og frelse, og så hadde han noe som heter Johannes ståp også. Og det var han som sa, «Jeg skal avta, og han skal vokse». Det vil si det at Kristus skal få mer makt og plass i våre liv. Så sankthans er fødselsdagen og en æresdag for denne store gudsmannen, døperen Johannes. Så da vet vi litt om det. Jeg skal lese fra Salme 51 i dag, og det handler om kong David. David, han var jo en spesiell mann. Han var jo nummer 8 av 7 sønner som 7 pluss David, så ble det jo 8 som Isai hadde. Og han var jo rangert da lavest på skalaen, for det var slik at det var ingen som regnet med han, og derfor ble han en gjeter og måtte passe på søvne på Betlehemsmarkene. Men det David hadde gjort fra sin ungdom av, han hadde bestemt seg. Han hadde bestemt seg for å følge Gud. Og der i stillheten og ute på Betlehemsmarken også, så fikk han jo da oppleve Guds nærhet. Han hadde Tora, han lærte seg Guds ord uten at han sang salmer, fordi at han ble utrustet og var en veldig begavet ung mann. Og så vet vi det at han ble også salvet til konge. Samuel kom opp til Isai og spurte om sønnen hans, og da kom jo faktisk den ene etter den andre. Og når han så den første Eliab, så tenkte han jo det at der er det. Men da måtte jo Gud tale til han. Jeg ser ikke til det ytre, sa han, men jeg ser til hjertet. Og til slutt da, når alle 7 har kommet frem, har du ikke flere? Jo, det var en til en, og da kom denne rødfagrede unge mannen, kanskje 14-15 år, og så ble han salvet. Og historien om David er enestående. Han ble en musiker som var salvet av Gud, og gudstjenestelivet oppe i Jerusalem, det var helt fantastisk. 120 trompetblåsere, 288 var med i sangkoret, og mest av alt at det var en atmosfære av Guds godhet og nærhet for David. Han var en profet. Konge, musiker, komponist, og han smitta hele miljøet der, så de rundt han reiste seg opp, lovsangere og mennesker som tilba natt og dag. Så jeg kunne gjerne hatt lyst til å vært en uke sammen med David der oppe på Sion i Jerusalem. Vel, det var bare et lite innslag, men denne gudsmannen, han falt dypt. Han falt dypt. Og skal du høre, og han kom i nød, fordi at profeten kom til han, og så omvendte han seg. Og det var på grunn av det at han holdt seg hjemme fra krigen, og da han var ute på verandaen en dag, så han en kvinne som var naken, Batseba, som badet. Og så fikk han da dette i seg at, oi, denne kvinnen skal jeg ha. Og så sendte han mannen til Batseba Uria, som var kanskje en kaptein, midt ut i striden, og sa til Joab, herrføreren sin, du plasserer han slik at han kan miste livet, og det skjedde. Og så tok han Batseba da til sin hustru. Og da kom profeten til han og talte, og så kom han i nød og så hvilken synd, grov synd han hadde gjort. Og da ber han, vær meg nådig Gud, etter din godhet, utslett mine overtredelser. Gjør meg fullkommen ren fra min misgjerning, og rens meg fra synd. Og så sier han videre, denne bønnen som er så kjent, skap et rent hjerte i meg, Gud. Kom og forny en stødig ånd i mitt indre. Kast meg ikke bort fra ditt ansikt,
og ta ikke den hellige ånd ifra meg. Gi meg tilbake gleden over din frelse, frelsesfryd altså, og hold meg oppe ved en raus ånd, så skal jeg lære overtredene dine veier, og syndere skal omvende seg til deg. Alle mennesker har syndet, og vi fattes Guds ære. Og som kristne også, så gjør vi feilgrep, og vi kjenner den hellige ånd kommer til oss og minner oss også. Og da står det i 1. Johannes 1,9, at dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast, og han er rettferdig. Og så forlater han oss alle syndene, og så renser han oss fra all urettferdighet. Det er så lett å peke på andre. Det er så lett å fordømme, det er så lett å snakke folk ned, men når man begynner å oppleve Guds nåde selv i sitt liv, så blir man så takknemlig. Tenk at jeg får lov til å ha tatt imot tilgivelse, og får ta imot tilgivelse og renselse. Og i denne tiden, koronatiden, så er det et budskap som er veldig klart, og det har med å renselse å gjøre, å være ren. Husk å vaske hendene. Og det er så viktig for oss. Og så er det dette med avstand, med dette med renselse og renhet. Jeg vet ikke om du har fått en god matbit på en tallerken som var uren. Ble det noen appetitt av det? Langt ifra. Det tar bort hele smaken. Og dette med et rent hjerte, det finnes ikke noe så verdifullt i livet som et rent hjerte. Du kan ikke arbeide det til det. Og du kan ikke betale deg til det. Du kan, og selv om du blir en martyr, så forteller det deg ikke om at du har et rent hjerte. Men det er kun ved Jesu dyrebare blod at du får oppleve. Det er et vaskemiddel fra Gud. Det er jo egentlig Guds liv. Jesu blod renser oss, står det, fra all synd. Halleluja, kan du tenke deg. At jeg kan få lov til å tro at jeg har et rent hjerte. Og vet du hva det gjør? Det gjør meg frimodig. Har jeg fortjent det? Nei. Har jeg arbeidet meg til det igjen? Nei. Men takk for det at jeg kan få lov til å tro det, og sånn er med deg i dag også. Og David, han hadde syndet grovt, men så bekjente han. Og så fikk han tilgivelse. Og så forteller han det at skap i meg et rent hjerte. Og er du i dag under fordømmelse av synd, og har syndet, eller du anklager andre, eller hva det måtte være, når du i dag åpner ditt hjerte og bekjenner din synd, så forlater og tilgir Gud deg syndene og renser deg fra all urettferdighet. Og så ber han videre, kast meg ikke bort fra ditt ansikt, og ta ikke den hellige ånd ifra meg. Det er så viktig, for den hellige ånd er livgiveren, og det å bli født på ny, det er at den hellige ånd blir født inn i din ånd. Dette er kvelden for deg, at du kan få lov til å invitere Jesus inn i livet ditt, og guddommelig invensjon kommer i livet ditt, den hellige ånd, og du får erfare det Bibelen sier, bli født på ny. Og du vet det, at det er bare en vei å komme inn i verden på, og det er å bli født. Det er bare en måte å komme inn i denne verden. Og det er bare en måte å komme inn i Guds rike på også, og det er å bli født på ny. Født en gang til. Så derfor når du sier ja til han, renser hjertet ditt, den hellige ånd blir født inn i din ånd, og så vil du få oppleve David, han hadde jo mistet gleden på grunn av det forholdet det er. Og det forholdet du lever i også, har du mistet gleden. Men da kan han gi deg igjen din frelsesfrid. Husker du den gangen du var med i musikkoret? Husker du var med det du gledet deg til å evangelisere? Husker du gledet deg til bønnemøtene? Nå? Nei. Uff for meg. Men du som lever i dette med uff, du kan få en god puff fra Gud i kveld, og akk kan bli til takk, fordi at du sier, Jesus, her er jeg, møt meg på nytt igjen. Og han står der med åpne armer, så han gir deg igjen sin frelsesfryd, sin frelse, sin nåde og sin godhet. Og vet du hva som skjer da? Da kommer troen at du igjen blir en menneskefisker. Resultatet av et rent hjerte, så skal jeg lære overtredere dine veier, og syndere skal omvende seg til deg. Altså, det var en veldig klar trosbekjennelse
Så denne kvelden her, en frelseskveld, en renselseskveld på grunn av Jesu blod som renser oss. Tilgivelse tar vi imot, så du kan få en god samvittighet, tenk det. En som har et rent hjerte og en god samvittighet har 10 manns styrke. Altså du, da kjenner du, oi, det finnes ikke noe bedre på denne jorda. Ikke noe som bedre enn det. Så nå skal du få lov til å erfare dette, for du gir gjensvar til han som glad i deg, som har bare gode planer for deg, og som vil lede deg. Ikke det fint? Vel, det vet jeg at du vil si ja til. Så nå skal jeg bare be en kort bønn, før vi går videre i programmet her. Herre, jeg bare lyst på å takke deg for denne kvelden. Takke deg for alle disse åpne hjertene som hører rundt om i landet, i Sverige, Danmark, Færøyene. Takk for ditt ord kommer der, med håp, med tilgivelse, og takk for du frelser mennesker akkurat nå. Takk, Herre, fordi at du den som skaper et rent hjerte. Renhet, godhet og nåde hvile over hjemmene og de som hører i kveld. I Jesu navn. Amen. Det en stor glede å ønske forlagssjefen i Hermon velkommen, Svein Andersen. Tusen takk, Kjell. Vi kan gjøre sånn. Tommel opp. Sånn, ja. Tommelen opp. Så flott at du tok deg tid til å være sammen med oss i kveld, Svein. Og du en hyppig gjest her i Visjon Norge. Og sammen vil vi vekke Norge, og sammen tror vi på vekkelse. Det har jo faktisk hva du gjør, du står jo for det. Som jeg sa her inne, at det jo 2 kanaler som virkelig trer frem, og det hva du står for når det gjelder vekkelse med alt det gode du gir ut, og Visjon Norge, som med og løfter opp Jesus. Så vi takker Gud for deg, Svein. For takk for det, Kjell. Ja. For det, den mote du har, og det styrke du har. Men hva har Visjon Norge betydd for deg? Du, for meg personlig, så har jo det vært en veldig oppmuntring i tjenesten. Ja. Fordi Visjon Norge når jo inn i de 1000 hjem, for ikke å si de 10 000 av hjem. Ja. Og jeg har jo møtt både naboer og forretningsforbindelser som tilfeldig forteller at de har klikket innom kanalen, når de egentlig kanskje lette etter noe annet. De påstår i hvert fall det. Ja. Og her forkynnes jo både Guds ord, og det klare vitnesbyrd kveld etter kveld. Så jeg så takknemlig for denne kanalen som bringer ordet ut gjennom eteren, gjennom de usynlige kanalene og bølgene som går gjennom luften. Det går vel egentlig opp i en satellitt i verdensrommet, dette her, gjør ikke det? Og så kommer det ned fra himmelen, og så inn i stua vår. Kan du tenke deg? Og det jo et teknologisk mirakel. Ja, det Å få lov å bruke et sånt menneskeskapt, kanskje ja, men det jo Gud som har tilrettelagt at disse tingene ligger tilgjengelig i atmosfæren og stratosfæren. Nettopp, og hans hensikt med det hele har jo vært nettopp det å få evangeliet ut og inn i de 1000 hjem. For Gud vil jo at hele Norge skal bli frelst. Ja. Og enten det gjennom en TV-kanal, eller det gjennom kristne bøker og bibler, kanskje gjennom begge deler, så ønsker vi jo av hjertet at hele Norge skal få møte Jesus og Guds kjærlighet, og oppleve at Gud, han vil være vår far. Han ønsker å gi oss hjelp, han ønsker å gi oss bønnesvar, og være til stede for oss i alle livets situasjoner. Så når jeg hører deg nå, Svein, så kommer det for meg det ordet som brant i Jesu hjerte når han sto på Oljeberget på Kristi Himmelfartsdag. Det siste han sa, og det var at dere skal få kraft i den hellige ånd kommer over dere til å være mine vitner. Så det der det ligger, og det med bøker og med TV, og nettopp dette også, få lov til å være med å støtte denne kanalen, være med å så inn i denne kanalen. Det betyr at du med å så inn så at mennesket blir frelst og helbredet. Jeg reiser denne ganske lange veien fra Fevik opp og ned i dag. Fevik, Sørlandets perle, og Sørlandet vet jo du, Svein, fremtidens landsdel. Amen. Ja, så det fordi at mennesket kommer til troen når vi her og blir helbredet fordi at Jesus god om man tar imot. Og så ønsker vi også å løfte opp denne kanalen. Det så viktig. Det så viktig. Men Svein, Hermon Forlag, hva det?
Hermon Forlag? Ja. Jo, det jo basert på en visjon vi fikk etter å ha lest Salme 133, at vi ønsker å være et Hermons dugg for Sion. Ja. Og det jo litt kanans språk da. Ja, ja. Men det jo en gammel Davidsalme, og det handler jo nettopp om å være til en velsignelsens dugg for Guds menighet. Og vi har jo opplevd det at våre bøker og bibler, og ikke minst den nye hverdagsbibelen, som folk forstår når de leser, det bringer jo også troen og evangeliet inn i hjem som ikke har hørt, og som ikke går i kirken, og som ikke går på en gudstjeneste, og gir dem da en sjanse til å få møte Jesus. Og det er et stor nåde fra Gud å få være med på. Det er det, rett og slett, Kjell. Vi har jo kjent hverandre i mange år nå, Svein, og jeg ser den pionersatsingen og villig til å handle i tro. Det forløser jo ut så at du når jo titusener av mennesker. Og hvor mange boktitler har du gitt ut da? Vet du det? Nå har vi på Hermon Forlag gitt ut rundt 2100 boktitler. Wow. Og vi har siden vi startet i 1983... solgt og distribuert og gitt bort over 6 millioner bøker i Norge. Oi. Det har vi gjort. Så det... Og av alle disse bøkene så har det jo også gått ut over 250 000 bibler i ulike utgaver, ikke minst studieutgaver, som gjør at mennesker som kanskje aldri får tid til å ta et år på bibelskole, de forstår mer av det de leser. Og det er jo... Noe av kallet vårt med bibelutgivelsene våre er jo nettopp å gjøre stoffet tilgjengelig og relevant, sånn at mennesker ser, jo, dette her har jo betydning inn i mitt liv i dag når jeg lever i 2020. Ja. Ja. Bibelen er jo veldig god veibok, ikke sant? Skal jeg ha sertifikat, så må jeg jo kunne trafikkreglene, eller så er det jo ingen sjanse å få sertifikat. Og her, Bibelen er en god bok med Guds trafikkregler som er glad i oss, så jeg håper at de som hører oss i dag vil lese i Bibelen, og få styrke av Bibelen, men også så ser vi hva Gud vil med livene våre. Amen. Jeg har jo opplevd det veldig mange ganger personlig. Ikke minst når jeg har vært i en krisesituasjon. Jeg leser jo Bibelen jevnlig, både Gamle og Det Nye Testamentet, og har jo lest igjennom den mange ganger, men uansett hvor jeg er da i min daglige bibellesning, hvis jeg er i en krise, så kommer ofte ordet, altså svaret på det jeg ber om og lurer på, altså løsningen, hva skal jeg gjøre nå? Så spretter det formelig ut av Bibelen. Plutselig så kan du se det i Zakaria, du kan se det i evangeliene, du kan se det i Paulus brevet. Plutselig så er det noen vers som er relevante rett inn i din situasjon. Ja. Og du vet at jo, dette er svaret, dette taler til meg nå, og det er sånn det blir. Ja, ja. Så bra. Og det er derfor vi har disse programmene også, fordi Gud taler til mennesker også nettopp nå med sin ånd. Om behovet og at de kan få tro til en forandring i den situasjonen de er i. Og der er jo troen, den taler jo om den seieren som Jesus har vunnet for oss. Absolutt, det er jo på grunn av hva Jesus gjorde. Det er jo, når man er en kristen, så er det jo ikke fordi man er perfekt, men det er fordi man er tilgitt. Ja, det er sant. Alt vi har gjort av gode og dårlige ting og feilvalg vi har tatt, de tilgis jo av Gud når vi ber om tilgivelse. Ja. Og så gir han oss jo nåde, og så sier han, jeg vil være pappaen din. Ja. Jeg vil være din far. Tenk. Du er mitt barn. Tenk. Er det noe du trenger hjelp til? Be til meg, så vil jeg svare deg, sier han jo. Ja, tenk på det løftet som du og jeg har kunnet utenatt i mange år. Bare det, be og du skal få, når vi begynner å tro det. Ikke sant? Let og du skal finne. Tenk på det, gjelder i kveld. Be og du skal få. Amen. Ja, er det slik da? Er det så lettvint? Nei, men det, altså, du tror han er glad i deg. Han som ikke sparte sin egen sønn, han er ikke sparsommelig enlig. Nei, nei, hvordan så kan han gjøre noe annet enn å gi oss alle ting med han? Ja, ja. Og derfor er det røst kommer inn her i kveld med gaver til Visjon Norge, at du er med og gir. Han som ikke sparte, han er berørt ved våre liv, så vi kan være med og gi. Nå skal vi over til Kolsenteret, og så skal vi fortsette med forlagssjefen. Det er ingen hemmelighet at Gud hører bønn. Det er helt klart.
Men jeg har et spørsmål til deg, Svein. Hva ja. Betyr Hermon for noe? Hva det betyr? Ja. Ja, har du tydningen også? Ja, jeg vet det. Da må du gi meg tydningen. Jeg har alltid sett det som kilden til velsignelse over Sion, ja, da vet du. Ja, det er jo det høyeste fjellet i Israel, så det betyr høytdragende. Høytdragende, det er ikke verst det. Nei, og så skal du få høre det på arabisk, vet du hva det heter da? Nå kan du lære det. Jeg noterte den. Jabel el-Sheikh, vet du hva det betyr? Jabel el-Sheikh? Ja, det er Hermon. Ja. Og det betyr fjellhøvdingen. Fantastisk. Og nå har jeg høvdingen for Hermon her. Det er jo, det er, kan du tenke deg, alt det som er blitt sådd ut, som vi har hørt, Svein. Og ikke minst den store satsningen dere har hatt på bibler. Men også evangeliseringslitteratur, er det noe særlig å satse på? Ja, så der har vi jo spesielt hatt dine bøker da, Jesusboka og Veien til Gud, som vi jo har, eller du har jo nå den på 18 forskjellige språk, og vi har jo 3-4 av dem på lager her i Norge. Ja. Det er jo et lite hefte som vi selger og distribuerer en 20 000 av hvert eneste år, og den har vel passert 300 000 nå, tror jeg, i opplag. Ja. Så det er jo veldig bra. Og vi vet jo at både den og den første evangeliseringsheftet som vi laget med Åge, Veien til himmelen, har vi jo fortsatt på lager etter over 20 år. 3-24 år, tenker jeg. Og vi får jo jevnlig vitnesbyrd om at disse små heftene leder mennesker til Gud. Det er klart det er bare den hellige ånd som kan lede deg til Gud, men de er agn eller medvirkende at folk søker Jesus. Ja. Og de har jo med også bak i begge disse bøkene vi nevnte, frelsesbønn. Ja. Sånn at folk får høre, jo, hvordan skal jeg ta imot Jesus? Mm. Hvordan skal jeg bli et Guds barn? Jo, jeg ber denne bønnen som står her. Ja. 1, 2, 3, med det fjerde skal det skje, så blir livet snudd opp ned. Ja. Ja. Tenk på at han har gjort det så enkelt. Jeg sier mange ganger vi feirer jul, ikke sant? Og det er med gaver. Ja, ja. Og hva skal jeg gjøre for å ta imot når noen vil gi meg en gave? Ja, jeg kan jo si nei takk, men tenk, vi er jo glad for å si ja takk. Og det er å ta imot Jesus. Du kan si ja takk, jeg tar imot deg i kveld. Ja, men skal jeg ikke gjøre noe? Nei, det er gjort, han har betalt prisen. Det er jo helt fantastisk. Mange tror, er det virkelig så enkelt? Jeg møtte en forretningsmann på flyplassen i Holland. Og så fikk jeg en liten prat med han, og så ser han på meg, og så ser han på meg og sier, det er ikke så enkelt, sa han. Jo, det er så enkelt, sa jeg. Så nå kan du få ta imot, og da gjorde han det. Ja. Neida, men det som er kjernen i dette her, vi ønsker å få evangeliet ut. Amen. Og derfor har vi Visjon Norge, derfor har vi Hermon, og å få samarbeide på denne måten ved nettopp målsettingen. Ut med evangeliet, for vi ønsker mennesker det beste. Amen. Yes. Og så er det jo gratis. Ja. Det er jo ikke gratis å trykke bøker og få spredt dem, og det er jo ikke gratis å sende en TV-kanal ut på lufta. Nei. Og det må vi jo betale for på et eller annet vis. Mm. Vi er jo heldige og på å si kan ta abonnement, eller vi tar jo betalt når folk kjøper en bok, enten de kjøper 1 eller 10 eller 100 for å dele ut, så betaler de jo for det. Og her kan jo vi som kristne som ser på TV-visjonen være med å gi en gave for å være med å betale, ikke bare for at vi skal bli velsignet og ta imot og ha glede av sangen og vitnesbyrden og alt det gode som kommer over kanalen, men for at tilfeldige seere, mennesker som har hørt om kanalen, noen er sikkert kanskje negative, de har lest om Jan og et eller annet sånn som avisene skriver som negativt og hauser opp et eller annet de finner på, eller de griper fattig av småfeil. Ja. Så de ser kanskje for å bli sinte. Ja. Men Gud kan møte sinte mennesker også. Ja. Gud møter søkende mennesker. Noen sitter jo bare hjemme og blar igjennom 77 eller 123 kanaler og vet ikke hva de skal bruke kvelden sin til. Ja. Plutselig så er de på TV-visjonen. Og har den midt inn i stua i 75 tommer. Tenk på det, Kjell. Ja. Der ser du bra ut. Ja. Kanskje begynner å se ungdommelig ut der. Ja, men du ser ikke så verst ungdommelig ut å være så ung som du er. Så i 75 tommer, tenk på det, Kjell Haltrup. Ja. Og så da å få høre evangeliet, og få høre at jo, å bli et Guds barn, det er helt gratis. Ja.
Ja, så må jeg ikke først følge de 10 bud, må jeg ikke betale for det gærent jeg har gjort. Nei, og innenfor Gud så har Jesus betalt alt. Ja. Så å bli et Guds barn, det å ta imot, ja. Og be til han, ja. Og så blir du et Guds barn. Du blir født på ny, og det skjer på et sekund, ikke sant? Ja. Og så kan det ende der ting i livet ditt du må rydde opp i, ja. Eller betale for ting som du har gjort feil. Så, sånn er det jo bare for det vi lever her på jorda. Men omfor Gud, så er det gratis, og det skjer på et sekund ved å be og ta imot. Veldig bra. Nå kjenner jeg at noen tar imot deg. Skal vi be? Jesus, jeg takker deg. Og kan du be sammen med meg, så kan du nå bestemme deg, for det er så viktig å bekjenne. Med hjertet tror du, og med munnen bekjenner du. Takk, Jesus. Og så kan du si etter meg, takk Jesus, for du hører min bønn. For du hører min bønn. Jeg inviterer deg. Jeg inviterer deg. Inn i mitt hjerte. Inn i mitt hjerte. Bibelen sier. Bibelen sier. Fra i dag av. Fra i dag av. Er jeg et Guds barn. Er jeg et Guds barn. Jeg tror det. Jeg tror det. Og jeg takker. Og jeg takker. Takk Jesus. Takk Jesus. At jeg tilhører deg. At jeg tilhører deg. Renset i ditt blod. Renset i ditt blod. Og du Gud. Og du, Gud, er min far. Er min far. Du har en god plan med mitt liv. Og du har en god plan med mitt liv. Amen. Amen. Hva er du nå? Et Guds barn. Gratulerer. Gratulerer. Det største i livet. Og du som har vært tvilende, bare hold fast nå. Og så skal vi sette over til Kolt-senteret. Ja, vi er så takknemlige når mennesket kommer til troen og blir frelst, og den fine appellen du hadde. Det er så viktig. Vi kan ikke bli enkle nok. Det har jeg lært meg etter 58 år i forkynnelsen. Og man går på treningsskolen hele tiden, og det mer du får se av Guds nåde, så er det så enkelt, for vi kan ikke gjøre noe, men det er gjort, som du var inne på, å ta imot. Men det er jo en annen side også. Dr. Jesus, han er jo bra også. Ja, vi hørte jo nettopp et vitnesbyrd her, noen som sendte inn et takkeemne. De hadde blitt tilberedet, men de så på kanalen. Ja. Du har jo tro på Dr. Jesus. Jeg har opplevd flere ganger i livet at Gud har grepet inn i mitt liv, ja, med helbredelse. Ja. Også uventet, for å si det sånn. Ja. Bare noen få år siden så var det en sommer jeg jobbet på Stevnebutikken i Sarumdal. Ja. Og så løftet jeg opp en veldig stor eske med bøker, den veide vel 30-35 kilo. Og på noen vis så klarte jeg å lande disse kiloene midt på ringfingeren. Oi. Og 35 kilo på ringen på den ene fingeren, som det liksom hvilte akkurat her, så jeg knakk jo noen ben da i fingeren. Ja. Og det var jo ikke noe legen kunne gjøre noe med. Nei. Så det måtte liksom bare gro sånn. Ja. Og det gjorde jo så infernalsk vondt. Alt kan det tenke, oi. Og jeg kunne jo omtrent ikke, og det var høyre hånda, så jeg kunne jo ikke bruke den på mange, mange uker, og det verket og gjorde bare vondt. Ja. Og så satt jeg i et møte i Imi-kirken i Stavanger. Ja. Og så plutselig kommer det et kunnskapsord fra talerne og sier at nå det er noen her som har veldig vondt i høyre hånda, sånn. Ja. Og to fingre som er veldig smertefulle. Ja. Og Herren helbreder deg nå. Ja. Filleren, tenkte jeg, har bare én finger som det er brekt. Ja. Tenkte jeg jo ikke over at jeg egentlig hadde hatt vondt i nabofingeren nå, selv om den ikke hadde noe brekt. Ja. Så jeg tenkte, satt der, og tenkte, filleren, at ikke det var meg. Ja. Og så møtet var over, så plutselig så slår det meg at hånda verker jo ikke lenger. Nei. Og jeg kunne bøye og brette begge disse to fingrene og bruke hele hånda. Og det var, da skjedde et lite mirakel. Altså, en finger, ja. Med brekte ben i en finger, ja. Som Gud brydde seg om. Ja. Og jeg var så takknemlig til Gud. Så det var morsomt, det var jo ordentlig morsomt. Ja. Og bare noen år før da, nå er jo det 15 år siden jeg mistet min første kone. Ja. Og da gikk jeg jo med, det var nok mer psykisk, men da gikk jeg med smerter i overkroppen. Mm. Sov bare noen timer hver natt, og det kjentes ut. Jeg er jo så velsignet at jeg har tre sønner. Ja. Så da har vi jo lekeslåss litt opp igjennom. Ja. Og flere ganger så har det endt med at far har brukket et ribbein da. Jeg har tatt det litt for hardt.
Men når jeg mistet kona, så gikk jeg jo med smerter i hele overkroppen. Det var som, og det kjentes fysisk ut som om alle ribbena var knekt. Det, ja. Det verket overalt. Ja. Og da opplevde jeg også, vi var på en gudstjeneste, og når du går i sånn sorg og smerte over å ha blitt enkemann, og du lider, så, og likevel søker Guds hus, ja. Så ser Gud deg. Ja. Selv om ikke du ser han. Og da opplevde jeg under talen der at plutselig så hører jeg noen som hvisker meg i øret. Ja. Svein, jeg har gode planer for deg. Jeg vil gi deg framtid og håp. Ja. Og det er jo rett fra Jeremia, vet du. Ja. Så det er jo et bibelord. Ja. Og jeg snur meg og lurer på hvem er som hvisker til meg nå, men jeg satt jo ytterst på høyre kanten, så det var jo ingen der som hvisket noe å gjøre. Men det var Herren. Ja, tenk. Ja, og så ble jeg litt grepet av og tenkte, å, det var fint at det er framtid og håp, liksom. Jeg ser ikke eller kjenner noe til det akkurat nå. Nei. Men det er hyggelig å bli minnet om det ordet. Og så går jeg ut fra gudstjenesten da, 20-25 minutter senere. Nei. Og så plutselig stopper jeg opp i døra på veien ut. Og så ser jeg ned, og så kjenner jeg etter, og jeg har ikke vondt. Nei. Så da var jo hele denne smerten ble jo løftet av meg, altså, ved et Guds ord. Og jeg hadde jo ikke bedt om det engang. Det var jo en periode av livet hvor jeg ikke klarte å be selv. Ja. Jeg var nok under forbønn at det mennesket ba for meg, men jeg ba ikke selv. Nei. Og likevel så møtte Herren meg med et ord og gjorde noe. Psykisk eller fysisk eller hva det var, det vet jeg ikke. Jeg vet bare at han gjorde et mirakel og tok bort det som kjentes ut da, som en fysisk smerte som jeg hadde båret på i mange, mange uker. Ja, det er så Gud er god. Ja, Gud er god. Ja. Det er jo sterke vitnesbyrd. Når du snakker her nå, så er det en mann som har hatt en operasjon i hodet, og du har på din venstre side så har du bandasjer. Herrens ånd går ut til deg nå. Vær helbredet og ingen frykt for at det skal være mer plage hos deg, men helbredelsens kraft virker på deg. Amen. Han elsker oss. Ja, og han overrasker oss med sin godhet og kjærlighet. Ja. Hvis vi hører på hans ord, søker hans menighet og samfunnet med andre troende, ja. Så kan mirakler skje selv om det ikke er et annonsert helbredelsesmøte eller noen legger hendene på deg. Vi tror jo på å legge hendene på folk og be og ta fram oljeflasken og salve syke mennesker. Og, ja. Vi tror jo på disse tingene Bibelen snakker om, men Gud er også en overraskelsens Gud ja. Og kan gi oss ting sånn som han gjorde nå gjennom et kunnskapsord til en som ser på TV. Ja. Og som Gud griper inn og helbreder mens vi sitter her. Ja. Gud er så god. Ja. Fantastisk god. Jeg tror noe av Guds store karaktertrekk er faktisk ordet barmhjertighet. Det er både kjærlighet og ømhet. Og han har bare gode tanker for oss. Amen. Og sliter du med andre ting også, så vi kommer jo til å be flere ganger også her i løpet av programmet, men det var jo også, men det var jo ikke lite det du fikk her på hånda di, da. Men Guds omsorg. Det er det som er så stort, at han bryr seg om lille meg, med de feilene jeg gjør, med utfordringene man har, med feil tanker, og liksom, vi er Guds barn når vi har tatt imot Jesus. Mm. Gud vil oss vel. Ja. Og han vil overraske oss og overmanne oss med sin godhet. Ja. Så det er bare all ære til Jesus, og takk at han bryr seg om Kjell og Svein. Ja, det er Guds store, store kjærlighet. Svein, tida vår går, men jeg er så takknemlig at du tok tid denne gangen. Min bror og venn også, all den oppmuntring du er, og din familie og alt det du gjør for å bringe evangeliet ut. Vi setter så pris på deg. Tusen takk for du kom, og Guds velsignelse og en rik sommer med mye bøker ut. Tusen takk, Kjell, og takk til TV Visjon for at dere finnes, og at vi får lov å komme her og dele vårt vitnesbyrd. Ole Bjørn Urne, pastor, apostel,
har du jo plantet mye menighet. Det en glede å ha deg her, Ole Bjørn. Takk skal du ha. Det det. Du jo til inspirasjon for mange, mange mennesker. Og vi skal se litt grann bakover i dag også. Men hva tenker du når du hører Visjon Norge? Altså, Visjon Norge, det jo antagelig det største evangeliseringsredskap vi har i landet. Jeg kan ikke forstå noe annet. Men det ikke bare det at det evangeliseringsredskap, men det også en mulighet til å nå tusener på tusener av mennesker, som eldre mennesker som ikke har mulighet til å gå på evangelisk møte, eller folk som bor avsides, så har vanskelig for å komme seg til et sted hvor de kan høre Guds ord. Så jeg mener at Visjon Norge, det et fantastisk redskap. Jeg veldig takknemlig til Gud, og jeg ber til Gud for Visjon Norge. Og det, vi har jo snakket om det sammen, Kjell. Ja, vi har det. At vi ber for Visjon Norge, vi velsigner også. Vi velsigner også de andre TV-kanalene. Ja. Men jeg tror Visjon Norge er kommet for å bli, og vi må bare, jeg vil si til alle som hører på, vær med og velsign Visjon Norge. Be for det, for vi trenger en slik kanal. Ja, så absolutt. Ja. For å nå ut, og jeg tenker på også alle de flotte medarbeiderne som her, og Jan og Inger da, som har vært med og født frem. Jeg kjenner jo Jan fra 40 år tilbake, tror jeg nesten. Ja, kjenner han enda mer nesten. Ja. Så også se at, hva Gud gjør ved at han har vågd å stå. Og derfor er det jo at vi ønsker å løfte den opp, be for dem. Ja. For dette gjelder menneskers frelse. Ja, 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 ja. Dette gjelder menneskers helse. Og det gjelder nasjonen vår. Ja. Man finner alltid feil hos oss alle. Ja, ja. Men kjærligheten løfter oss. Så å støtte den, og støtte denne kanalen her, både åndelig og økonomisk, så viktig. Og blir en velsignelse for både deg og meg. Ja. Det er jo så klart. Ole Bjørn, det er faktisk 50 år siden du kom inn på kontoret til meg i Philadelphia, hvor så ikke hadde tid til å sette ned. Og da hadde jeg akkurat kommet til Philadelphia med familien min. Og Jesu vekkelsen, karismatisk vekkelsen. Og hva var det du gjorde for noe? Hva jeg gjorde for noe? Ja. Nei, vi... Du hadde ikke tid engang til å sitte ned og snakke med meg. Nei, altså, det var jo den tiden hvor vi var ute på gaten. Ja. Og jeg fikk kalle jeg til å gå ut på gaten allerede i Sogn. Vi startet jo en menighet til Sogn, og jeg var evangelist der. Men du er jo en ekte sogning også. Ja, sånn halvsogning i hvert fall. Men jeg er jo egentlig ikke Gud fra Bergen da. Ja, jeg har forstått det. Men da talte jeg ut til meg at jeg måtte gå ut på gaten og forkynne evangeliet til folk som ikke vanligvis gikk på møter. Ja. Og da liksom, jeg visste jo ikke om Jesusvekkelsen da, men vi fikk et team og vi gikk ut på gaten. Og så begynte det å skje ting på gaten, som du kjenner til. Ja. Og så kom Jesusvekkelsen. Mm. Så du vet, folk ble jo frelst, folk ble helbredet. Vi la hendene på folk, og de ble nøktere fra. Og jeg har jo aldri vært borte i folk med narkotikaproblemer og sånn. Så det var jo en utrolig spennende tid, altså. Ja. Og det er liksom, vi bare datt opp i det. Ja. Så jeg er utrolig takknemlig for det i dag. Ja. Og vi hadde jo bønnenetter, og vi gikk jo mye i Philadelphia. Når noen ble frelst, så tok vi de med der, for du var jo der. Og det var jo en atmosfære på Karl Johan. De sa jo det, vet du, at vi kan jo ikke gå ned på Karl Johan og bare kunne kose oss litt her, for det er jo Jesusfolk overalt, sa de. Så det var den tiden, det var det jeg drev på med. Jeg husker det at vi stod sammen om en bønnenatt, og vi fikk jo på universitetsplassen. Mm-hmm. Og Aftenposten møtte opp, og så spurte de meg hvorfor vi var her, alle disse menneskene der ute. Ja, vi ber for at det skal bli vekkelse, og at det skal bli bedre i Norge. Mm. Og så skrev de på første siden av dagen at det er til det beste for Norge. Så det var en godvilje og en åndsutgytelse. Men sammen står vi nå
for at vi tror på en vekkelse igjen. Amen. Og en åndsutgjørelse. Det er derfor vi lever. Ja, ja, det er sant. At mennesker får oppleve Guds godhet. Ja, bygder og byer blir forandret. Mm, det er sant, Kjell. Det er sant. Men en annen ting. Hva sier Geitemyrsveien deg? Nei, altså, det var jo der vi holdt til i Totengata. Ja. Og det var jo kondemnert gård, ja, som skulle rives. Det var ikke innlagt toalett, det var ikke vann der eller noe sånt. Men for oss var det jo bra, for vi var jo mye ute på gaten. Vi var veldig overgitt til det vi gjorde. Ja. Så vi tok de som ble frelst, og de vi bar for, det tok vi opp der da, og bar for de. Ja. Men etter hvert så måtte vi ha rehabiliteringssenter, så vi startet rehabiliteringssenter. Men så var det, i Geitemyrsveien, det var veldig spennende, fordi at han som eide det før, Enok Andersen, han var veldig ivrig for å hjelpe oss. Han gjorde alt han kunne for å hjelpe oss. Ja. Han tilbød da at vi skulle få overta det stedet der. Og veldig billig fikk vi det også. Og til og med samlet han inn en del av pengene. Da. Så vi pleide å si det, at Jesus må komme snart, fordi at for at det ikke skulle bli for stor overgang for oss fra å komme fra Totengata inn i himmelen, ja, så måtte vi gå innom Geitemyrsveien. For det var jo veldig flott. Ja, men det var jo en fantastisk tid. Og da hadde vi bibelskole og administrasjon der og sånt. Jeg husker jo den tiden i Totengata, hvilken eksempler dere var, og hva det betydde for menigheten i Philadelphia, for det ble jo deres åndelige hjem, og hva det brakte med. Mm. Og dette, vi var jo ute på gata, jeg merket jo vekkelsesatmosfære i Lillegrensen, vi var ute med bøker, og jeg tror det for alle kristne og ledere må vi lære oss å være ute blant folket, kommunisere, og fortelle dem det beste av alt, og gi dem kjærlighet, og fortelle at det er en som vil at dere skal ha... Ja, Gud vil ha kontakt med oss, det er jo der det ligger. Mm. Du satt jo ikke på kontor alltid, du heller. Nei, jeg husker jo det at du tok med gutta, flere av de som var i vårt miljø, ja, og så kjørte du de til sykehus, og så ga du de traktater, og så sa du de at nå går vi inn på sykehusene. Ja. Og til slutt, så, når de så Kjell halte opp sin bil, så prøvde de å stoppe døren der. Men de ble jo trent opp. Du var jo en veldig viktig brikke å trene opp det miljøet der til å evangelisere. Ja, det var jo så flott. Så vi er veldig takknemlige for det fellesskap vi hadde den tiden der. Ja, det var så interessant. Men hvorfor vi tar opp dette? For dette skal komme igjen, og enda sterkere. Ja, men callsenteret kaller nå til disse brennende folkene der ute. Ja, det er viktig å benytte anledning i kveld og så inn. Det står jo faktisk det at Gud elsker en glad giver. Tenk at du og jeg får lov til å være med i å så arbeide og støtte denne viktige kanalen. Det er det. Det var brann. Det var skikkelig. Det er det når jeg møtte dere, og det brenner enda. Men at dere begynte å gå på gata, det fostret jo frem det som dere kanskje ikke hadde tenkt, at det skulle bli å hjelpe narkomane og mange som fikk et forandret liv. Mm. Og ikke bare det, men jeg fikk jo følge med i noe av dette. Leif Ortstad som ble frelst, som er hjemme hos Jesus nå, og av mange andre, ikke sant? Mm-hmm. Benøyte skolene. Så dere fikk jo gjennom dette berøre titusener av norsk ungdom som fikk høre evangeliet. Mm. Selv jeg fikk en koffert av full... Jeg har jo aldri sett narkotika. Og vet du, men jeg var jo på noen skoler og fikk jeg med opp og så på den. Kofferten var jo så fin, det var jo så mange ting i den. Ja, ja. Men vet du, det var bare det å forkynne evangeliet. De ga oss inngang. Mm-hmm. Ja. Det er sant, det er Kjell. Så det var jo sånn en brann i dere og et eksempel. Og bare for at dere var villige til å gå ut og følge det som Gud hadde gitt dere. På den tiden der så... Vanligvis fikk ikke vi som var ondstøpt og pinsevenner lov å komme inn på skoler ofte, eller militærforlegninger og sånne ting. Men plutselig ble jo alt åpent for oss. Vi samlet jo gymnastikksalen, hele skolen var samlet. Ja. Og de sa, ja, vi vil gjerne høre vitnesbyrd, men vi vil ikke høre forkynnelse. Nei.
Men så sa vi at de må jo få lov å fortelle hvem som satt de fri, ja. Så dermed ble de forkynt i evangeliet. Ja. Og det gikk jo, så det var en veldig bra tid. Herren var god. Ja, nå, det må jeg si. Ja. Leif Olstad var jo med meg på, jeg ble pastor en tid oppe på Lillehammer, og sammen med Ola Strøm. Og det som da skjedde, det var jo det at det ble en sånn bevegelse, vet du, på skolene og iblant ungdomsmiljøet der. Mm. Så politiet etterpå hadde sagt til Leif at kriminaliteten sank med 50%. Mm. Ja, det er jo fantastisk. Fordi jeg så, det er en gang jeg har vært redd for å være på et møte, og det var på evangelisene på Lillehammer, for det var i annen etasje. Mm-hmm. Og da var det sprenget disse ungdommene på. Det var på en onsdagsmøte, tror jeg. Så vi måtte si stopp. Og vet du, at begynte det å bevege seg der. Det var overfylt. Så jeg tenkte, å nei, må ikke begynne å bevege. Så vi hamner i første etasje. Ja, ja, ja. Det var vekkelsestider. Ja. Ja, det var det overalt. Ja. De var jo salvet i Gud. Og jentene også, de var oppreist av Gud. Ja. Ja, det er sant. Så, men vekkelse... Mm-hmm. Var og er nå. Mm-hmm. Hva tror du er nøkkelen, Ole Bjørn? Altså, nøkkelen er den hellige ånd. Ja. Det er klart. Men jeg tror på vekkelse, og jeg tror på en global vekkelse. Jeg vet ikke om jeg skal ta tid noen minutter, bare nevne det. Gjør det. Når Gud skapte Adam og Eva, så skapte han de for å oppfylle jorden, styre på jorden, etablere Guds kongerike på jorden, slik at Guds rike ble åpenbart. Mm. Gud er ånd, så han skapte mennesket for at de skulle utbre Guds kongerike. Og Gud skulle være kongen deres. Mm. Det var hans mål. Mm. Så sviktet de. Mm. Gud tok Abraham, du kjenner historien. Ja. Israel sviktet igjen. Mm. I Samuel 8 så var det Israel ville ha en konge. Mm. Og da ble Samuel veldig lei seg. Mm. Men så sier Gud, de har ikke forkastet deg. Mm. Men de har forkastet meg. Mm. Og så kom Jesus. Mm. Forkastet de Jesus. Altid vil Jesus være konge. Mm. Så det han gjorde da, han opprettet evangeliet til alle folkeslag, nasjoner, folk og et. Før hadde han snakket om et fysisk område hvor han skulle være konge. Mm. Men, for han ville jo være konge over hele jorden. Men nå hadde han et kongerike som ikke var fysiske grenser. Han oppreiste menigheten. Yeah. Og menigheten, der er målet at han skal være konge. Yeah. Ikke bare det at vi skal bli født på ny selv, det er fantastisk. Yeah. Men han vil at vi skal være være konge, slik at vi kan etablere Guds kongerike på jorden. Men bare litt grann, dette er veldig spennende. Yeah. Så kommer frafallet, vet du, og mørket kommer. Dette er jo en bibelsyn, men bare sånn, ta det fort. Ja. 1500-tallet så kom Luther. Mm. Rettferdiggjort ved tro. 1700, Guds ord alene, Wesley brødrene. Ja. Så kom han, Sinsendorf, bønnemøte, 100 år. Ja. Sendt ut masse misjonærer. Kan du tenke deg? 100? Fantastisk, ja, 100 år. Flere misjonærer begynte å reise ut. Men det som er interessant, så for å hoppe over til 1900-tallet, ja, så begynner det å skje noe. Ja. For målet er at Gud skal være konge. Ja. Han vil regjere. Ja. Så plutselig begynner Herzl. Gud legger noe på Theodor Herzl. Ja. Så han begynner å forstå at vi må opprette Israel. Igjen, det er det eneste redningen for jødene, det er Israel, nasjonen Israel. Så foreslår de at vi skal være i Afrika og få si han. Nei, det er Israel Gud skal være. For Guds ord skal gå i oppfyllelse. Hver eneste ting Gud har sagt skal gå i oppfyllelse. Så i 97, i Basel, så er den første sionistiske kongressen, og han blir president. Ja. Fra da av, hva skjer da? Da begynner Gud å gjøre noe med menigheten. Ja. I Topaz i Kansa, det var en bibelskole. Nå begynner det å bli åndstøpt. Ja, så kommer Azusa Street. Ja. Vekkelsen begynner å spre seg. Ja. Hva er det? Jo, vene begynner å virke både i Israel og i menigheten. Ja. For å gå til 48, da Israel blir en stat. Ja. Hva skjer da? Ja. Da
salver Gud evangelisten. Plutselig nå evangelisten, Gud reiser opp evangelisten og salvelse til helbredde syke. Og det var mye motstand. Men Gud begynner å reise opp menigheten parallelt med Israel. Ja. Så vi må følge Israel og menigheten og se hva Gud gjør. Så kommer 56, jeg tror det var krigen, den Jom Kippur? Nei, det var nei, det er 73. Ja, 73. Men det var en krig hvor engelskmenn og franskmenn, og så kom Israel og hjalp de. Ja, nå sa det. Ja. Men så i seksdagerskrigen, 67, så tar Israel og inntar Jerusalem. Hva skjer i den kristne menigheten? Jesusvekkelsen, den karismatiske vekkelsen, åndskyldelse. Ja. Så plutselig, også er 73 Jom Kippur-krigen, og 80 Libanon-krigen, så ser du plutselig at Gud går fortere og fortere og fortere nå, for å reise opp hele herligheten, altså hele embedene, apostel, profet, evangelist, styrdelærer. Når du og meg var for 40 år siden, hvis vi sa vi var en apostel, da lo de av deg. Ja. Sant? Ja. Nå reises opp embedene, og sammen med Israel. Ja. Så derfor tror jeg, Kjell, at det vil bli en global vekkelse. Ja. En global vekkelse, og da tenker jeg ikke lokalt, mange, men en global vekkelse hvor Gud reiser opp hele sin menighet. Ja. Og Israel må vi bare følge med, for sammen med en, Gud kommer til å reise opp Israel. Ja. Og da vil Guds herlighet åpenbares på en ny måte, før Jesus kommer og henter en brud. For Jesus vil ikke hente en brud som er sånn... Han vil hente en brud som elsker han. Er det sant? Helt riktig. Han startet sterkt i Jerusalem. Ja. Meget sterkt. Det er jo ingen råd som ville ha sagt amen til det. Med kraftig vær, 3000 blir født av de. Ja, riktig. Men han startet sterkt, men vil avslutte sterkere. Yes! Derfor vil herligheten komme, ja. Og det vil være motstand, inntil da hedningens tid er til ende. Og da vil du vite bare det at Israel, de vil styre. Ja, altså Israel vil innta fullstendig Jerusalem. Og for at Jesus, han skal komme ned på Oljeberget. Ja. Med føttene sine. Skal da må Israel bli opprettet. Må det. Guds ord går i oppfyllelse. Ja. Så derfor må vi, derfor tror jeg for Kjell, en salvelse over Guds menighet i de siste dagene. Og vi må være våken. Og vi vil være med. Amen. Det er der det ligger. Ja. Så bra, Ole Bjørn. Ja. Veldig bra. Kolsing til det jeg kaller, disse vennene våre der, is calling. God bless you. Yes. Da fortsetter vi i vekkelsesporet. Det er... Nå er det veldig fint at vi kan få lov til også å dele litt med vekkelseshistorie. Og jeg tror også dette med i araberverdenen, om at det er jo slik at Abraham hadde 8 sønner, og det var en velsignelse over dem alle, og Ismail og faktisk Abraham ble omskåret på samme dagen. Når jeg så det, så fikk jeg tårer i øynene, for da så jeg de gikk inn pakten med Gud samtidig. Og vi har begynt å se virkelig at det er tusenvis av muslimer som kommer til tronen, men dette er bare en liten begynnelse. Også som du var inne på da, så er det en åndsutgjørelse som vil komme mye sterkere, og jeg tror det blir millioner som kommer til tronen. Men dette med Israel er jo spesielt, Ole Bjørn, for du har jo reist til Israel i mange år. Ja, altså Israel, jeg har vel vært her kanskje nærmere 30 ganger, tok med bibelskole ofte ned der, for at, og også familien tok med flere ganger for at de skulle bli glad i Israel. Når jeg har sett utviklingen i Israel, så er jeg blitt utrolig imponert. Ja. Det ligger, for det første, når du ser hvordan det landet gror og gror, og gjennom trengsler og vanskeligheter, hvor de blir presset på alle bauger og kanter, så bare virker det som hver gang det kommer en krise, så blir de bare mer velsignet på en måte. Hvis du reiser det, så det er jo snart en stor hage i hele Israel, føler jeg, altså. Og
jeg ser det som et tegn på Guds velsignelse. Mennesket må jo gjøre det, mennesket må handle på det, mennesket må tro det, den hellige må virke på det. Sant? Mm. Men landet blomstrer jo, så hele verden på en måte må kunne se det. Mm. Men det, tenker jeg, er Guds. Det er synlig. Israel, de blir tvunget sammen. Mm. Sant? Fra 100 nasjoner. Sant? Ja, han bare tar de og tvinger de sammen. Ja. Mens i menigheten, det er kjærligheten. Mm. Så, og han der er en ny skapning. Sant? Han skaper noe nytt i hjertene våre. Det skal han jo en dag gjøre med Israel, hele nasjonen i Israel. Ja. Men parallelt her, så vil hele verden, Israel, Gud vil vise gjennom Israel at Gud er Gud. Mm. Hele Israel er jo et stort vitnesbyrd. Mm. Samtidig så vil menigheten kunne demonstrere Guds godhet og kjærlighet. Mm. Og at Jesus er konge. Mm. Så det er så viktig. Og Netanyahu, han sa jo det, at jeg har jo ikke hørt det, men jeg bare leste det, og, at våre sanne Israels sanne venner, det er de gjenfødte kristne. Ja, det er jo sterkt. Det er veldig sterkt. Meget sterkt. Veldig sterkt. Så jeg merker jo den ånden som vi lover Israel i dag. Mm. Så jeg reiser ikke bare på disse stedene rundt omkring og historiske, men bare å være i Israel taler sterkt til meg. Ja, det gjør et voldsomt sterkt i meg. Ja. Og det vi har opplevd, Ole Bjørn, jeg begynte jo å reise til Israel i 71-72, tre messianske menigheter. Mm. Og når vi hadde jo en konferanse oppe i Haifa, husker du det? Ja, da. Og det som har skjedd da, det er jo at de siste 20 årene, vi ba jo aldri med noen jøder til frelse i den tiden der. Du hadde grupper, vi hadde grupper nede der, mange. Men jøder var der, og vi velsignet dem og ba for dem, og vi hadde jo, og er glad i Israel. Men de siste årene har det begynt å skje noe. Mm-hmm. Og at det jødene, og tenk på det at nå er det vel over et par hundre messianske menigheter. Ja. Mange av dem kommer jo fra Russland, men det er jøder. Ja, ja. Og ja, vi gleder oss over det som skjer der, og vi jobber nettopp ned, for at de må bli født på ny, akkurat som deg og meg. Ja. Ja. Du vet, det står det i Romerne 11, om dette med har Gud forkastet Israel? Nei. Men så sier han også noe. Forherdelsen har delvis kommet over Israel. Delvis. Mm. Så du ser i dag, så ser du at mange jøder tar imot Jesus. Mm. Men det er bare delvis. Mm. Så når evangeliet blir forkynt for alle folkeslag, når vi har gjort vår tjeneste, når han har fått reist opp sin menighet, vi blir rykket opp i skyene og i bryllupet. Når vi da kommer igjen sammen med Jesus på Oljeberget, da tror jeg, det tror jeg, da skal hele Israel bli frelst. Ja, det tror jeg også. Da skal hele nasjonen bli gjenfødt. Og fra da av er Jesus konge. Og dette er så spennende. Det er så spennende. For fra da av skal loven gå ut fra Israel, står det. Ja. Og folket skal komme og høre. Og så vil djevel bli slappt løs en ting. Ja. Men da skal Israel ikke svikte kongen sin. Nei. De skal holde fast på kongen sin. Ja. Det, for Gud har ett mål. Ja. Det er at han skal være konge, og han skal etablere Guds kongerike på jorden. Da kommer det en som kongenes konge. That's right, ja. Men det var et tegn for meg når vi var oppe i... Du var jo du som dro meg opp der da, den gangen til Jerusalem, når vi hadde konferansen i Haifa, for vi må jo opp om Jerusalem en tur, sa du. Og det, når jeg gikk i gata der, så kom jo Gud og fylte meg med en hellig ånd og glede, for vi skulle til en kaffeshop der, som var så spesielt for deg. Og det, men de glemmer jo aldri det. Jeg pleier jo å spørre det, vet du, han der jødegutten, mannen som satt bak deg, så spurte jeg han, vet du, om han trodde på Jesus, og da forsvant han bak. Ja. Så faktisk for Guds kraft nå da. Og vi slutta med nettopp det at vi gikk innom, for vi skulle se på et hotell der, hvor vi ba sammen med en jødisk kvinne, så det frelse. Du vet, der gikk vi på flere hoteller og snakket, hørte om de trodde på Jesus. Og husker du, hun ene sa, hun hadde kommet i kontakt, hun var jøde, hadde ikke hatt noe med Jesus å gjøre, men så hadde hun kommet i kontakt med noen troende, og nå hadde hun begynt å lære om Jesus. Ja. Så Gud gjør noe i Israel i dag. Absolutt. Ja.
Det er så synd at vi skulle hatt enda mer tid, Ole Bjørn. Ja, det men takk for du kom. Takk for den brannen. Det... Og vi har et vekkelse, tror vi på. Så hils til din kjære Anne Beth, og takk for du var med. Gleden på min side, ja, Kjell. Fordi de maser litt på kvekkjente, fordi nå er det så mange som ringer inn. Er det så? Det er en glede å ønske deg, Jan Kristensen. Velkommen til Visjon Norge igjen. Takk for Jan, det. Jan kommer fra Ørnebyen og Arendal, for Arendal betyr egentlig Ørnebyen. Det beste byen i Skandinavia. Ja, den er fint. Du har jo vært der flere ganger. Ja. Og du er jo en misjonær og pioner, og det har du vært i mange år, så det er så flott å ha deg her. Og hvor mange år, hva heter den misjonsorganisasjonen du har? Det heter Ordet til Unådde. Ja. Så visjonen er jo noe av de som aldri har hørt evangeliet. Ja. For hver dag så dør det jo mange tusen som aldri har hørt evangeliet. Ja. Og det burde jo vært en menneskerett at alle må i hvert fall få høre evangeliet i hvert fall minst én gang. Ja. Men dessverre så er det mange som enda ikke har hørt evangeliet. Ja, bare i Europa. Jeg dro på et bønnemøte på tirsdag morgen. Og da er det liksom at den hellige ånd talte til meg, når jeg så alle forkynnerne og alle de flotte forkynnerne vi har på Sørlandet i den gruppen bare hvor jeg går. Og så er det jo tusener av byer i Europa, ja, som ikke har en evangelisk menighet. Tiden er kommet fra Europa. Det har jo vært vekkelser i Afrika og Asia og Sydamerika. Ja. Men nå holder Gud på å spire til vekkelse, kan vi se nå i Europa. Ja. Hvor de planter menigheter. Så Europa trenger evangeliet. Ja. Det er en misjonsmark. Men Jan, du har jo gått til nasjoner. Det er jo noen du jobber sterkere i enn andre. Hvilken er det? Det er jo Egypt og Sudan. Det er jo de to nasjonene som ligger i hjertet mitt nærmest. Ja. Så der begynte vi i 2006 i Sudan. Vi hadde vekkelsesmøter, utendørsmøter inne i flyktningeleirer. Og folk de ble frelst, og vi delte ut bibler, og folk de slåss jo for å få tak i bibler. Mm. Det var sånn en hunger etter Guds ord. Ja. Og vi har hatt vekkelsesmøter og utendørsmøter oppe ved Rødehavet. Og etter det så hadde vi plantet menigheter, og i dag er det menigheter der som består blant unådde folkegrupper. Ja. Så det er ikke de store skarene, for jeg spurte Gud hvorfor ikke det var flere. Så sa Gud, det her er upløyd mark. Så du får ikke noe stor menighet der før jorda må bearbeides og pløyes, og det er en jobb som må gjøres. Ja. Så det er... Men du har jo... Ja, jeg vet jo det at du har gått mange ganger til Egypt, men du har jo gått til byer i Europa også. Vi har vært mye i Europa de siste årene. Ja. Frankrike, og jeg har virket også i Ungarn. Spesielt i Vest-Ungarn, for det som er så interessant, der kom aldri denne reformasjonen, kom aldri dit. Nei. Så der er det faktisk mange, Gud velsigne katolikker, vi er aldri imot noen, vi Nei. Elsker alle. Mm. Men mange har dessverre ikke kunnskap om hvordan de ble født på nytt. Mm. Så da har vi oversatt boka di til ungarsk og vært ute på gatene der og evangelisert. Og så har vi kontakt med menigheter der som vi forkynner. Så det er store misjonsmarker i Europa. Bulgaria har vi jobbet, og Frankrike. Og... Ja, det er så bra. Jeg var jo 22 år og businessmann, og visste ikke hvordan jeg skulle bli født på ny. Jeg hadde jo lengtet etter Gud gjennom lengre tid, egentlig. Og var kalt av Gud, og trodde litt på Gud og Jesus. Men jeg hadde ingen kunnskap om hvordan jeg skulle få kontakt med han. Den viktigste kunnskapen er jo hvordan bli født på nytt. Ja. Og den finnes jo i en boka du har skrevet, Veien til Gud. Der finnes jo den kunnskapen. Så det er jo mange som kommer til troen fordi at de får kunnskap. Veldig mange. Og så får de oppleve det at Gud er en god Gud. Det er en god far. Ja. Men hvordan begynte dette at du begynte å reise sånn da, Jan? Det som er også sterkt med deg da, Jan, du har jo full jobb. Jeg har full jobb. Du har full jobb, og så bruker du all ferien din som regel. Det stemmer. Til å dra ut på misjonsmarken. Det stemmer. Og det misjonsarbeidet begynte når? Det begynte i 2002. Ja. Så da var jeg og noen venner som begynte å underholde en nyplantet menighet i Bulgaria. Mm. Så vi sponset da leie, så de kunne leie et hus. Mm. Og nå er det jo levende menigheter i den byen som er oppe og går, og de står på egne veiene, så det er litt moro hvordan ting kan begynne som... Så kan det vokse på seg da, og så reiste vi i 2006 til Sudan og hadde utendørsmøter og kampanjer. Og så begynte vi å støtte innfødte misjonærer.
Og så begynte vi da å bygge kirker i Nord-Uganda og Nord-Kenya. Så har vi bygget opp, takket være misjonsvenner, har vi bygget opp mange kirker, blant unådde. Ja, det ja. Inne i landsbyer. Og... Så dere har sett frukt av arbeidet? Vi har sett frukt. Så du kan reise ned da og se menigheter som består. Og det i små landsbyer hvor det ikke før var noen ting. Ingen menigheter, ingen kirker. Altså, det er jo så bra. Så du går da til steder som det ikke er evangelisk forkynnelse fra før? Ja, så jobber vi med de innfødte. Ja. Og det er jo de på en måte som gjør hovedjobben. Ja. Så vi med underholder de, og så når de unådde og planter menigheter. Ja, det er jo så... Det er jo så bibelsk og apostolisk. For Jesus sier det, jeg vil bygge min menighet, sier han. Ja. Så Gud, han tar menigheten på alvor, han bygger menigheten. Det er jo, menigheten er jo Guds hjerte og Guds hjerteplan. Nettopp dette for å også bli sterke og få evangeliet ut. Yes. Men hva er planene dine fremover nå da? Hva tenker du? Hvordan nå er det jo spennende nå med korona når du går og reiser til høsten. Det vet du jo ikke. Nei. Men vi støtter jo de innfødte. Så mens vi sitter her nå og prater, så jobber de og folk blir frelst. Vi får inn rapporter at mennesker kommer til tro og menigheter blir plantet. Ja. Så Guds rike det går frem. Det står det så lenge solen skinner, så skyter Guds rike friske skudd. Ja. Så når jeg stod oppe da, så jeg da sola den skinte. Og da vet jeg at Guds rike det skyter friske skudd. Ja, det, og Guds rike går frem. Ja, det er oppmuntrende. Det er oppmuntrende. Ja, det er helt klart. Den hører mye negativt om frafall og avkristning, men det er ikke bare det. Det er også noe som heter påkristning, som pågår for fullt. Det er vel aldri vært så mange kristne på jorda som i dag, men det har aldri vært så mange martyrer heller. Nei, det koster mange land. Jeg fikk jo en rapport fra en tid tilbake. Jeg har jo jobbet i mange år i Syria, ikke sant? Og der har en del flere hundre IS-krigere kommet til troen. Og, ja. Og det er jo klart det at de må jo undervises, ikke? Og de som underviser dem og i sånne cellegrupper, de risikerer jo livet sitt selv. Fordi at de er jo ute etter dem for å fange dem og drepe dem. Så det er... Men Gud ser til hjertene. Jeg kjenner en kontakt her, han bor i Uganda nå. Han har vært i fengsel flere ganger. Ja. Og de sa det, hvis du skriver under på papir her at du aldri vil forkynne evangeliet mer, så skal vi slippe deg ut. Så sa han det at jeg kommer aldri til å skrive under på det. Men de slapp han ut, og han forkynte og vært inne flere ganger. Men Gud har holdt sin hånd over han. Og han har en visjon om å trene opp 1000 misjonærer. Ja. Og han er ikke bare en pratemak, men han kommer til å gjøre det hvis han får leve og være ved god helse. Så. Ja, det er sterkt. Det er jo som å lese Apostlenes gjerninger, det. Det er som å lese Apostlenes gjerninger, også. Jeg sier det at Peter og de var jo ute, og så satte de dem i fengsel, og sannelig var de ikke ute på samme sted, så vi ville jo sagt, dette er jo så uviselig. De var veldig viselige. Ja, hvordan går det an å være så uviselig når du har blitt satt i fengsel en gang, og så går du ut på de samme stedene, og så blir du satt i fengsel igjen? De var viselige. Ja. Hadde det ikke vært for de, så hadde ikke vi hatt evangeliet. Nei, hadde ikke det. Hvis de skulle vært så viselige som vi mener. Nei, fordi vi kan ikke noe annet. Kan ikke noe annet. Vi må tale om det vi har sett og hørt. Ja. Så derfor drar du ut, Jan. Ja. Fordi at du kan ikke noe annet. Vi kan ikke noe annet. Men du har jo alltid vært en kristen, da. Jeg var 18 år gammel, da ble jeg troende. Jaha. Da hørte jeg på Radio Lyset Sør. Ja. Og da var det du og Liv som delte evangeliet. Og da tok jeg imot Jesus på jobben. Ja. Så sa jeg, ja, Jesus, kom inn i livet mitt, tilgi meg min synd, og da ble jeg født på nytt. Ja, så flott da. Ja, det er bra. Og så begynte du å gå derfra. Begynte å gå derfra, da var jeg et spedbarn også. Ja. Så det er Guds nåde. Ja, det er for oss alle. Det er en ting vi kan rose oss av, Jan, og det er høyt og stort, nåden. Det er nåden. Guds godhet og bevarende makt i livene våre, det er helt klart. Nå roper de på callsenteret igjen, og det er gode nyheter, så over til call center. Har du noen ganger blitt vekket av en hane? Ja. Ja, da jeg ble født, det vil si. Da jeg kommer fra, da var det hane. Har du noen ganger på morgenen blitt vekket av en hane? Ja,
Har du det? Ja. Det en spesiell gang som du har lyst til å fortelle om, eller som du... Så vi var i Tyskland. Vi var på den sommerferien hos noen familievenner. Og rett ved siden av oss var det denne gården. Ja. Og hver morgen så hylte den, og det var både veldig hyggelig og irriterende. Noen ganger, altså gjennom livet, ja. Ja! Ja, jeg tenker det siste, ja, kanskje ja, ja. I dag eller noe. Ja. Ja, det har jeg gjort. Du, og så lurer jeg på toppen av veldig mange kirker, oppe på kirkespiret. Vet du hva som ofte befinner seg der? Enten er det kors eller en hane. Nei, hane er det jo ikke. Jo. Er det det? Det vel ofte et kors, eller da, jeg er ikke helt sikker, men det denne kulen på toppen da. På toppen av kirken, oppe i kirkespiret, vet du hva det ofte er der? Nei. Er det et kors? Ja, mange steder er det et kors. Men, det er spir. Ja, riktig. Men i mange kirker så finnes det også en hane faktisk. Ja. Kan du tenke deg hvorfor de har satt den der? Fordi alle skal høre den, symbolikken. Nei, jeg vet ikke. Nei, det er vel kanskje noe med galinger å gjøre da? Ja, ja. Som galer. Ja. Frembringer til bønn, jeg aner ikke. For å få folk til å stå opp, da. Ja, ikke sant? Ja. Kanskje gå litt i kirka og... For eksempel. Ja. Så bra. Du, så til slutt, husker du hvor mange ganger Peter fornekte at han kjente Jesus, rett før Jesus ble korsfestet? Oi, tre ganger? Jeg er ikke helt sikker, egentlig. Husker du hvor mange... For den gol, husker du hvor mange ganger? Nei, så langt tilbake husker jeg ikke. Ja, det gjelder å være våken. Ja. Hanen galer for å holde oss. Jeg husker en av de første turene jeg var i Albania, i et sted som heter Pogradesh. Så var det vel ved 5-tida morgenen, så begynte den å gi liv fra seg, virkelig. Så du ble våken. Da våkner du. Og det er jo klart det at vi tror på vekkelse. Sammen vekker vi Norge, og vi har tro på at Gud skal utgyde sin ånd. Vi trenger å stå sammen. Og vi trenger å stå sammen, det gjør vi virkelig. En slår 1000, to slår 10.000. Ja, tenk det. Så viktig det er. Men jeg kjente det at når vi nå er her, at den hellige ånd virkelig går ut til mennesker som lytter til oss nå, Jan. Og Guds fars hjerte er jo til alle mennesker. Alle mennesker. Alle mennesker, så vi... Der du er, jeg ser en kvinne... Som du har hatt dype bekymringer for din sønn som har vært plaget av narkotika i mange år, men Herren har en hilsen til deg. Jeg er større, og jeg svarer dine bønner, så vær frimodig. Så vi bare taler for løsning over det tilfellet der. Og det kan være mange andre ting, men troen på Jesus gjør at vi får se Guds resultat og kjærlighetens ånd er med å skape forandring. Ja, det er også en mann som har vært ute på og hatt en bilulykke, og det høyre benet ditt er blitt skadet. Herre, kom der og leg det helt, Herre. Kom og leg det helt. Eller det kan være andre ting du har sykdom, og legg hånden på det syke stedet ditt. Gjør det om ikke du får et kunnskapsord. Vi har en sår Har du fått legedom på brystet ditt, på hodet ditt, alle de søvnplagene som du har, øre, ja, det er så mange ting. Så i Jesu Kristi navn så går den hellige ånd ut, helbreder, forløser, skap noe nytt der, skap glede over at du griper inn, skap en ny glød i hjertene til å tjene deg, til å være hengitt til deg i Jesu navn. Vær velsignet, og vær helbredet. Ja, vi bare benytter anledningen, vi bare kjenner Gud, driver og virker i han. Hva betyr Visjon Norge for deg? Nei, jeg tenker på Visjon Norge, så tenker jeg på en innhøstningsredskap som Gud har reist opp, ja. Som når ut med evangeliet til Norge og til Sverige og mange land. Så jeg tenker på fornyelse også, de bringer jo fornyelse til mange kristne, så nå tror mange troende åpner seg opp for ånden står opp og blir fylt med den hellige ånden. Så de bringer jo både vekkelse og fornyelse. Og så er det veldig flott å høre på de kveldsprogrammene, for der er det mange interessante gjester. Mm. Og jeg har hørt på det, og jeg har fått nytt mot. Du får høre sterke vitnesbyrd, hvordan Jesus har
forvandla menneskers liv. Mm. Og det er noe med det personlige vitnesbyrdet, det kan på en måte ikke folk diskutere vekk, så det er kraft i vitnesbyrdet. Så Visjon Norge betyr mye for nasjonen vår, vi må be for dem, og stå med i givertjeneste er viktig. Du nevnte et ord, kraft i vitnesbyrdet. Ja. Nå kjenner jo jeg deg fra mange år tilbake, ja. Og når jeg møter deg og ser hva den lydigheten og det du går med Gud, Jan, så jeg bare vil velsigne deg og styrke deg i alt det du gjør, familien din. Takk for det. Og alt det, og fremover nå er det ting som øker på. Det øker på. Ja, og de unådde områdene som du går inn i, og få med deg folk og pastorer som... Jeg vet jo selv at når jeg var i Egypt og fikk kontakt med en av hovedpastorene der, Muddy, som har vært stor hjelp. Vi skulle egentlig begynne bibelskole der nå, Rich Nation, i april, men på grunn av vanskeligheten da, så er det, må vi utsette det. Men vi, go on. Og det er også å skape mot og styrke til alle de som jobber her også i Visjon Norge, alle som står på. Og kveld etter kveld, dag etter dag, og nøkkelen i dette arbeidet er bønn. Det er bønn. Det er bønnen og noen sånn. Nøkkelen i vekkelsesliv er bønn. Vekkelse, skal du ha det i menighetslivet ditt, så er det bønn. I mitt eget liv, så er det å ha kontakt med han. Så bønnen og noen sånn har alltid vært en vekkelsen sånn. Så det er viktig å be for Visjon Norge, og be for medarbeideren. Og... Hver dag. Ikke kritisere, men be. Riktig. Det er viktig. Ja, det er så... Tenk at vi får lov til å være med. Det er nåde. Ja, jeg tenker egentlig gammel slik at... Tenk at Gud, som er faren min, tenk at jeg får lov til å være sammen med deg. Fantastisk. Altså, hvis du hadde hatt det under Jens hos kongen, hvilken ære hadde ikke det vært? Jeg hadde ikke sagt nei til det. Nei. Men også ha Gud da, universets herre som far. Det er jo enda større. Ja, tenk på hvilken stolthet vi kan få ha vår far. Det er fantastisk. Og derfor lærer Jesus oss når det gjelder å be, da, så sier han, Fader. Vår. Ja. Du som er i himmelen. Ja, min og din og min far. Så vi har en god far. Ja. Som vi hørte den nydelige sangen. Ja. Så Gud er jo glad i alle mennesker. Han gjør ikke forskjell på folk. Nei. Og du har jo sett mange som har blitt helbredet også, Jan. Første gang vi var i Kenya, da var det en blind dame vi bar for, så hun ble helbredet, og så tenkte jeg, det her kan jo ikke stemme, så jeg måtte spørre tolken. Jo, hun så helt perfekt. Ja. Så vi har sett under og tegn. Men det største er jo mirakelet når mennesker sier ja til Jesus og blir født på nytt. Ja. For Bibelen sier det er bedre å gå frisk. Det er bedre å komme syk i himmelen, enn å gå frisk i fortapelsen. Så det er det største mirakelet når folk tar imot Jesus. Og så vet jeg det at du har veldig, veldig tro på såkornet Guds ord, og så deler du ut litteratur. Ja, så folk kommer til troen. Ari Ledevassen, han sa det at når han hadde møter i Norge og bar med mennesker til frelse, så som oftest hadde de fått da evangeliseringslitteratur i forkant. Ja. Og da tenkte jeg, oi, hvor viktig det er med å... En bonde vet jo det, skal han høste som han så, og Guds ord er jo såkorn. Ja. Og hvis det ikke vi sår, så får vi aldri noe høst heller. Nei. Men jo mer en sår, jo mer får en høst. Ikke alt lykkes. Det står at noe faller på steingrunn. Mm. Men det står at noe faller i god jord, og noe lykkes. Ja. Så vi må så over alle vann. Ja, det er viktig. Uten det så blir det ingen vekkelse. Det hjelper ikke bare å be, men vi må også så. Der er du et eksempel. Fordi at du ikke bare så, men jeg ser jo enkelte ganger, vet du, hvordan du leder mennesker til Jesus der og da. Er det stengt i Norge i dag? Det er veldig åpent. Jeg kan aldri huske det har vært så åpent som det er akkurat nå. Nei. Spesielt blant den yngre generasjonen. Ja. Så vi kan oppmuntre hverandre? Vi kan oppmuntre hverandre. Det er besøkelsestid i nasjonen vår. For man må bruke det man har. Skal man få mer? Bruker jeg ikke den høyre armen min, så blir den lam. Bruker jeg ikke frimodigheten min, så dør den bort. Og Jesus er jo også frimodighet. Ja. For jeg er jo ikke frimodig, men det er jo Jesus som bor i meg. Ja. Det er jo han det handler om. Og når han bruker det han har fått, så vil han få mer. Ja. For det koster jo. Ja. Men det koster Jesus livet. Så vi skylder jo å gi han livet vårt tilbake. Han har gjort alt for oss. Når det gjelder dette med litteratur, så er det veldig disse såkornene. Altså Hermon Forlag. Der kan du kjøpe de. Ja. Til meget rimelig penger. Det er gode priser. Ja. Og så får du investere inn i evigheten. Evige verdier. Ja. Og da kan vi treffe mennesker inn i himmelen. Hva heter disse bøkene da?
Den til ungdom jo Jesusboka. Den bruker jeg mest i Norge. Og så har vi Veien til Gud. Den jo fin å gi til voksne og litt eldre mennesker. Så den har vi fått oversatt nå til... Den oversatt nå på 18 språk. Ja, så fint da. Og flere språk underveis. Så det, vet du, det vi så høster vi, som du nevnte. Ja, det er... Så mennesker blir frelst. Men kan ikke du be for de som lytter nå? Det en god del kristne der, de som hører nå, det jo tusenvis av dem, at de, styrke dem og få frimodighet i hverdagen, for det trenger jeg, og det trenger vi. Amen. Og be det du som ligger på hjertet ditt, Jan, kan du ikke gjøre det nå, når vi går til avslutning? Takk deg, kjære far, for du ser alle som sitter nå og ser på Visjon Norge. Kom til de, Jesus, styrk de, oppmuntre de. Takk for alle de som er troende, at du fyller de med din Hellige Ånd. Og gi oss alle sammen frimodighet, kraft til å være vittner. Takk at du gir oss kraft til å være dine vittner. Ja. Røv er mennesker. Takk at du er med alle som ser på nå, og møter dem med din kjærlighet i Jesu navn. Ja. Amen. Amen. Og igjen altså til deg som enda vakler litt når det gjelder frelse og litt tvil, så ta imot dette at når du tar imot han, så gir han deg rett til å bli Guds barn. Takk for det. Du behøver ikke å gjøre noe. Nei, du kan begynne å takke. Og så skal Gud signe deg. Og nettopp dette med å støtte Visjon Norge også. Jan, takk for du kom. Takk for og takk for den iver du har til å nå ut både i Norge og i utlandet. Takk like måte. Ja, frukten øker. Den øker. Ja, og Guds velsignelse. Tusen takk. Da setter vi over til Kolsenteret.